lenger ned. Dem som skal til Nationaltheatret, Skøyen og Lysaker, der går det andre tog. Og reisende til Sandvika, Asker, Brakerøya, Lier først da selvfølgelig, og Brakerøya, de går av på Skøyen og tar skjøttelbuss derifra. Det her på grunn av anleggsarbeid mellom Lysaker og Drammen. Neste stasjon Oslo sentralstasjon. The next station is Oslo Central Station.